Kolstad på du. Jaha, Terje, og hva har vi funnet på i dag? Brødrene Hofstad på tur. Og den var veldig forsiktig. Det høres ut som det blir en lang tur. Ja da, i dag er det en fin dag tidlig i juli. Ja. Og det er 26 varmegrader. Ja. Og vi skal ta Sankt Olavsleden fra Stekstad, kirka bakom der. Ja. Og så opp i Munkeby. Ja. Og så får vi noe som vi ser noe interessant underveis da. Ja. Historien, den kan vi jo ikke egentlig så godt. Nei. Og så er det relativt langt. Det var det en 2 mil? Ja. Det kommer vi til å finne ut, ja. Ja, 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 ja. Ja, og da har jeg med sykkel, da. Ja. Så, og du skal jogge. Ja, det er meningen det. Og så er det ikke alt som er like spennende. Nei. Så vi kommer jo til å kjøre sikkert noe fortfylle med enkelte plass, da. Ja. En del du klipper litt, klipp og lim. Ja. Men vet du, hva er grunnlaget for Sankt Olavsleden? Nei, det må nå være noe med han Sankt Olav. Ja. Det var vel mer pilgrimene som drev og farta samme veien som han hadde fyrt i. Og sånn, ja. Ja vel. Men det var noe han som ordnet veien mens han gikk. Ja, brukt leden kanskje stort sett første gangen. Ja. Den er jo ikke alldeles like en som overalt. Nei. Som den var den gangen sikkert da. Nei. Men, nei, vatten har grivet jo. Ja, det jo. Men første biten her ifra Stekstad, ja. Det er jo en transportetappe til vi kommer ned til Verdalen da. Ja, akkurat. Og jeg visker til Verdalen. Vi skal ikke være i Bukke. Nei. Kunne ha svømt over lønn, men nei. Nei. Ja vel. Vi skal få, i hvert fall først ned til Verdalen. Ja. Men var det noe brue den gangen da pilgrimene gikk da? Nei, vassa bare da. Ja, det gjorde det, ja. Det var 26 grader da også. Jeg vet ikke hvor gammel tror du gamle brua på Verdalen? Nei, kanskje ikke. Ja vel. Nei, men da starter vi opp. Da starter vi opp. Yes. Da har Terje startet på turen via Stekstadkirka. Og nå har vi ikke fått opp den parten. Da skal vi verken til ja, Terje, nå har vi forflyttet oss. 2,5 kilometer nedover fra Stekstad. Ja. Det var så kjedelig at det filmet vi ikke. Vi filmer ikke som er kjedelig. Nei. Men her har vi kommet til noe interessant. Ja, det har egentlig ikke noe med leden å gjøre sånn direkte. Men vi tok en sving innom Sankt Andreas kirka, ja. Som også er da levningene etter Haug kirke. Ja. Og Haug kirke, den er jo en av de eldste kirkene. Ok. I Verdalen. Ja vel. Det vil si? Nei, jeg vil jo vinne noen plass. Åho! Og så var det jo rivet. Og det har en spesiell grunn som vi skal se på. Jaha. Og så brukte de sten herifra for å bygge ut Stekstadkirka. Ja vel. Men det her var første stenkirka før Stekstadkirka. Ja, og da har vi nå et monument eller noen ting borti her. Der ja. Det var noe stor stenkirk da. Går, ja. Ja, så var det noen som var og stal stein, og det her ble igjen. En X, navnet på en person. Så sette de opp et minnesmerke, ja. Og skulle passe på at det var utenfor selve kirkeveggen. Jaha, åja, oh, ja vel. Men antagelig så har de bomma og sett det omtrent der den opprinnelige sto. Åh, ja vel. Så her er fremst i kirka, ja. Her er bakerst i kirka.
så kan vi legge ut. Jaha. Gammelt altet. På den tiden. Ja. Så gikk Verdalselva ned. Åho, ja vel. Og langs inne Verdal videregående og der. Så langt inn gikk Verdalselva. Ja. Og den begynte å grove i mer noen der her. Jaha. Der kirka sto oppå. Ja. Så antagelig så for litt av vestveggen i kirka. Og da fant jeg meg ut at her kan vi ta kirka på. Nei, akkurat. Så da sluttet det over fylkeskirk, og så ble kirka oppe i Stekstad, den nye fylkeskirka. Ja, akkurat. Men det er ganske langt og bratt ned her da. Ja, det er lang elv mer nedover. Men nå har jo Verdalselva flyttet nå relativt langt oppe i lia her. Ja, ja. Eller på flata her. Det er da vel en 3 kilometer kanskje oppover nå. Ja, du kan jo tenke på det at i gamle dager, Fæby, det var oppe i vindesida. Åja? I gamle dager. Ja vel. Så det er jo litt spesielt da. Ja. Ja. Akkurat. Og så kommer vi sikkert til å besøke her i kirka nøyere en gang. Ja. Ja. Yes. Ja. En gang omkring 1500, så er det. Hæ? Den gamle kirken på Haug var hovedkirke Verdal. Det er lite vi vet om den kirken fra middelalderen. En gang omkring 1500 ble den ødelagt. Ja. Og nå er vi på nærmest Verdalsøra. Etter Pilgrimsleden, eller Sankt Olavsleden. Og da pilgrimene kom hit, så svingte de innom og tok en fotografi. Og handlet på Rema. Ja. Og nå har vi da skilt av leden som vi følger. Oi, der svinger vi av. Leden gikk, men det var jo ikke elv. Så den leden her, den måtte jo bare ta kortest vei der. Jeg er litt usikker på hvor elva gikk han, den opprinnelige gangen da. Ja. Sannsynligvis så rann den ikke ut her. Nei. Så den måtte jo antagelig passere den lenger ned. Ja, ja, akkurat. Ja. Men du peker jo i retning hundre da. Ja, akkurat. Og det var vel å ta kortest vei, det var vel ikke å ta så veldig med hensyn til bakka og andre ting. Det var vel korteste vei. Det var vel egentlig E6-en der på ferdig. Nei, den var vel litt senere, ja. Og, det var vel mest av myr og bløtte på. Ja. Ja. Her har vi et merke og skilt. Det er ganske ofte, og det er veldig tydelig merket, ja. Amen. Er det alle av dem i 1200 år? Ja, ja, ja. Og det måtte de gjøre fordi at jernbanen var med å komme seg forbi jernbanen. Ja. Den stien her var jo bare utrolig fin å trene på for deg. Snartur til Verdal, så tar du Pilgrimsleden. Og da var det til høyre, sier, der er vi kjære av en turvei også.
med pilgrimsledemerker. Men vi kommer da inn på den Riksvei 172 da. Ja, i hvert fall 72. Ja, ja. Vi kjenner å slå av en hundring for venner her. Ja, vi er ironisk nok. Ja, det ja. Nå står det Munkeby 14 kilometer. Hvor er vi spritt her? Ja. Det var det skiltet antydet, ja. Bare 14 igjen i år. Ja. Og skal vi se 3 timer til verdensmesterskap i fotball. Nei, vi er ferdig med en tredjedel, du. Ja, akkurat. Det gjorde vi på 3 kvarter. Ja, det tror jeg ikke pilgrimene gjorde, nei. Og så skal vi øke på slutten. Ja, akkurat. Ja. Nå, ja, i denne varmen. Selv om det er litt oversiden nå, så tror jeg det er den 28 nå, ja. Ja, det er nok det. Og her har vi skiltene igjen. Vi skal ned. Jaha. Det har ikke jeg tatt som første valg, men det busskilt er jo merket da. Ja, her ser dere. Det er rart at det gikk buss her på den tiden. Ja, det var det. For ellers så hadde jeg måttet, hvis ikke jeg hadde veldig merket seg, måtte jeg gått feil dem, måtte jeg gått på skolen. Ja. Noe av grunnen til at leden kanskje går her, kan jo være at berg og by er de to eldste gårdene i distriktet. Jaha, ja da. Berg ligger jo på Bergshaugen. Ja, akkurat. Og by ligger jo rett bortafor. Ja. Ja. Nedretten til Bagland. Ja. Og da kunne jeg min gjøre å få... Jeg fikk deg med overnatting, kanskje, ja? Ja, litt om det. Så var det ikke noe oppskrift, men jeg sagt, ikke noe... Fortegning, opptegninga. Jo, det finnes kanskje, men... Jeg driver nok litt med det vi kaller for kvalifisert gjetting. Ja. Men... det er jo folk som tar denne turen, vandringen, i dag også. Bruker de hotell, eller? Dårlig form, så blir de jo liggende oppi Munkeby. Nei, spøk til siden. Ja. De tar det som en åndelig vandring. Ja. Ja, men de trenger både mat og hvile. Jo. Da er de jo her hjemlått med turister, liksom. Ja. Ja, for jeg ser det der spanske turen som går over utrolig mange dager, som en 60-70 mil, hva det er. En Compostela. Ja. Der er det jo folk som lever av å leie ut, og lever av å selge veldig mat, og har det som helårsjobb. Det finnes nok. Ja. Ikke helt på samme måte, men det finnes nok her også. Ja. For jeg må huske på det at hele St. Olavsleden går jo fra hav til hav. Ja. Du går jo fra Bottenviken og helt ut til kysten. Jaha. Så vi feirer jo bare en bitteliten del av den. Men kanskje den som er mest kjent. Ja. Fordi at den ligger nærmest Strekstad. Jo, men er det Trondheim og sånn mål også? Ja, og like naturlig er det når sangene sier at Olav ble gravlagt der. Ja. Ja, akkurat. Da får vi et nytt skilt. Ja. Så da blir det en sveng. Da svinger vi plutselig sørover og
Ja, ja, nå er det bare 13 kilometer til klosteret. Ja, ja, det går der. Ja, yes. Ingen minneskole, ja. Nei, vi skal rett frem her. Bort Baggelbakken. Ja, ja, det stemmer. Ja, det her er vel treningsbakken, hjemmebakken. Hjemmebane. Ja. Vi skal til venstre. Ja, det skal vi, ja. Ja. Uten å merke den, så har det vært veldig mye rot. For min del, i hvert fall. Ja. Berg. Du får ut en sånn poenget ja. Med berg som går da. Her har vi Fornminnet til leden. Eller er det oppe i Haugan der? Det er ikke jeg sikker på. Det er Fornminnet, det kan ikke noe der. Det ser ut som en gravhaug. Ja, det gjør det. Men greia var at hvis du snur haugen mot høger, akkurat. Ja, men. Ja, akkurat. Det er så langt i det fjerne. Så går denne veien over åsen opp, og er bare langt opp igjen. Ja, og helt opp til halvdagen. Ja. Ja, akkurat. Det er litt skilt, ja, men det var jo litt misvisende. Nei, der står bilen til venstre, der, ja. Nå har vi ferget 8,8 kilometer. Ja. Så har du halvveis. Og vi betyr ca. 12 kilometer igjen. Ja. Nå skal vi gjennom 0 kilometer rett opp igjen. Ja. Det er badekar også, så her kan både vi og pilgrimene ta et bad. Ja, men det var sånn på 1200-tallet. Åh, ja vel? Eller kanskje ikke. Jeg holdt på å skulle gå på den, ja. Ja, da har vi Trondheimsfjorden og Verdalen og Skånes. Og det er vel umulig å få det fram på film, men vi har jo tårna på Skarnsundsbrua i bakgrunnen der også. Men det vises ikke på film, tror jeg. Jeg kan tenke inn når vi redigerer. Ja, ja. Forstørre dem og gjøre dem 200 meter høyere. Halvbakken. Ja, en liten knekk til nå, så er vi oppå til de høyeste punktene. Ja. Det vil si, vi må være ned, og så må vi opp på noe som kanskje er enda høyere. Ja, jeg lurer på det. Ja. Og her er det lagt ut ved til pilgrimene. Da er vi ferdig med Brattbakken. Og der kommer et nytt skilt som viser at nå må vi sveng. Ja. Og nå har vi halv land foran oss. Ja. Og der skal vi ha en liten stopp. Ja. Der også. Ja. Og her er det jo en fantastisk utsikt da. Over hele Øra og Aker og Trondheimsfjorden og Skånestangen.
at vi vet det at Verdalen har eid det meste du ser på flatt her nå. Ja, det var, vi snakket vel litt om at Verdalselva har tatt... Nei, Rinnelva. Rinnelva, ja. Rinnelva i gamle dager rann ut på låter, ja. Ja, akkurat. Og største av det var Verdalen. Ja, akkurat. Så gi oss tilbake i Rinnleire. Stå på grava. Og så begynner vi på en lang historie. Ja. Vinneskirka, vet du, den er jo hovedkirka for den ene av Verdalen. Ja. Men vet du hvor gammel den er? Kan du tenke deg på hvor gammel? Den ble satt opp sånn på slutten av 1400-tallet. Oh, oh. Med en av Vispa. Åja. Er det at jeg... Og vet du hva som var hovedkirka i Vinne før i det? Den her? Jep. Halve kirke. Ja. Og nå vet jeg for at det er bare halv kirke. Faktisk er det bare ruinene igjen. Ja. Vi må gjemme det ut. Ja. Ja, det er åpnet for publikum. Ja. Innsnattet der. Ja, den... Her, ja. Ja. Ja, ikke, det er ikke privat, jeg er enda mer, da. Men det er en så spesiell tilverdighet at det går en viss hevd i og... Ja, ja. Og så møtte i bærhagen. Ja. Det kom litt for tidlig med grønning. Der vet du, her har vi jo bøta, nei, stein. Halve kirkestad. Her oppe i stor kirka. Ja. Hovedkirka i Vinje. Ja. Og da er vi på Halland, øverst i Vinje. Og her har vi, ja, nå var jo ikke lyset så veldig bra lenger da, men her står det halve kirkestad. Stavkirke fra mellomalderen. Brann i 21.6.1815. 200 år siden. Ja. Men allerede 200 år før, så, sånn som jeg forstår det, på 1500-1600-tallet, så slutta det å være hovedkirka i Vinje. Ja, men det måtte jo være bygning og sånn ettersom det brann. Ja, ja, stav, det har stått i stavkirke fra 1200-1300-tallet, kanskje. Ja, akkurat. Bare plassen her. Ja, og her har vi en trebenk, to trebenker også, som... Ja, det var vel det han redda ut da, kanskje. Ja. Eller antagelig ikke. Og så kan vi jo se litt sånn bakgrunnsbilder utover dalen. Over til Frol Levanger-sida. Ja, nå forlater vi jo Verdalen for hele gangen da. Ja. Og skal fortsette leden på Frol-sida. Ja. Ja, akkurat. Ja, nå skal vi ned nesten til stasjonen, og så skal vi opp igjen. Ja. Ja. Og dere pilgrimene liker å plage seg selv. Ja, men når du ser på det området her nå, det er jo ikke noen mange kvadrater her. Nei, men uthuset der sto sikkert ikke her. Å nei, kanskje det? Hehehe. Dette er vel fra den tidsalderen, den løsningen der, antar jeg. Ja. Og den korset også. Må jo være det. Ja. Men jeg lurer på, den sykkelen der. Kan verden bruke dem med sånt da, ja? Bare tenk litt på det, så finner du noe ut av. Ja. Her, halve kirke 150 som vi kikket på. Og så nå er vi tilbake på
pilgrimsleden. Se hvor krokant den her leden går. Ja. Så kan du jo lure på om de hadde med seg mjøden, ja. Ja, men det var det med at de antagelig kunne få noe mat og servering og overnatting på Storgårda, eller den gårdaen. Ja. Det ligger nok noe i det. Her er noen som går til fra seg støvlene. Ja, sluttet å regne. Da trengte de ikke støvlene noe mer. Det er en leden over helvig. Ja. Det er 11,2 til Stekstad. Hallo. Har du slått alt en veldig lite folk og kraft du føler leden? Ja, men da vi for etter den stien forbi Kjæran, så må det ha vært noe voldsomt mye tramping i år. Ja, det tror jeg nok. For graset har jo satt seg hvis det ikke har vært noe trafikk. Ja. Eller, da hadde jeg slått rot nær sagt, men det var jo nedtrampa og jord. Men det er jo en gammel gangsti mellom linja og... Hva er det her nå da? Ja, men det er ingen som orker å gå på øra av handen, nei. Det er rinskjel. Ja. Det satt han litt om i går. Ja. Er den gamle den gården da? Jeg er usikker på. Nei. Så ut at jeg husker på det jeg leste. Nei, det er... Det gikk inn og ut det ene øyet. Ja. Da passerer vi snart Rinnelva, som er ny. Forholdsvis ny. Og som er den som deler kommunene Levanger og Verdalen. Elva er ganske gammel da. Ja det. Rinnelva. Ja, men den gikk jo ikke her. Den for jo langt ned i dalene her. Ja, jo, det er sant. Men nå vi har noe mye her, noen grunner var jo, ja. Ja. Det er derfor at jeg så lite at det er lite vann igjen. For det er jo nesten... Jeg tykker jo på fest der. Det var jo det våre barndom, da. Ja, jo, men nå... Men nå tror jeg ikke det. Ja. Det vet du, står jo med stort skilt i pilgrimsleia. Ja. Og der skal du gå sammen med unger, eller familier. Oi, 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 oi. De glemte å asfalt her. Nå gjør det en stund til neste asfalt. Ja. Ja. Da har vi jo ikke ringmarka. Ja. Nå ja. Nå er vi på ringene. Ja. Jeg husker det var da jeg skulle på skolen. Da hadde jeg en liten mini. Akkurat her så var det 1,5 meter snø. Ubrøta. Og bilen holdt på å forsvann inn i snøhaugene. Men den kom ut på andre siden. Ja, ja, ja. Men hva ser du, det søkker åkeren som går på tvers nedover mot plattåsen. Ja, ja. Ja, hva det var. Ja, det må det være noe som var inni. Ja. Det rann vel i Rinnelv her da. Ja. Her kommer vi til en bakke som vi har fyrt opp på med en tusenvis av ganger, eller? Ja. Ja, vi er først oppplast opp igjen, da. Ja. Men vi slipper i gang med sånn her.
Nei, det er sant det. Kom opp på flata igjen. På reisene? Ja. Yes. Her er oppe det tatt ut veldig mye skog. Det var jo alldeles gjengrodd av skog videre opp den åsen her. Ja. Jeg vil utvide dem og utvide dem, ja. Ja. Men oia, malm! Ja. Den er fortsatt slurt opp i bakken. Og det var sånn naturbakke, hoppbakke, var det ikke? Jo. Ja, det er rett på tid. Ja. Her har vi Olavsledmerket igjen. Nei, jeg ser at det er vel, jeg skulle vel hatt en firehjuls John Deere. Ja. John Deere. John Deere, ja. Ja. Da ser jeg merke at vi skal til venstre opp gjennom. Forsert en heavy bakke. Men det er jo ikke noen bilvei egentlig da. Det er jo mer en skogsvei. Ja. Som hører til Rinnan. Begynner snart å komme opp på Høgfjellet. Men det er brattebakken. Ja, det her var sikkert en utrolig til klatring for pilegrimene. Ja. Nå ja. For dem så fortonet det seg sikkert som over fjellet. Ja. Og så... Det skjer jo fra år til år hvor det vokser igjen. Ja. Det må være noe med klimaet som gjør at det bare vokser og vokser mer og mer. Ja, det finnes faktisk forskning på dere der. Ja, og tregrenser driver jo å flytte seg oppover sånn generelt da. Jo, men i forhold til gjenvokst. Ja, ja. Det er jo sånn at først så begynner gress. Og kratt, det er det som gror seg lettest i sånne områder. Ja. Så går det en periode, og gran, eller gjøsktrea begynner å så seg. Ja, akkurat. Så vil de overta og ete jordsmonnet for krattet. Ja. Så kommer grantrea og så seg. Ja. Og dere går flere hundre år da. Ja, ja, ja. Og så spiser de jordsmonnet for det under igjen. Ja. Så det er derfor at granskogen er forholdsvis sparsom på kraft og sånt under. Ja, akkurat. Ja, ja, ja. Ja, akkurat. Det betyr at det er en gammel skog. Jaha. Ja. Mens kraftet til høyere, det er jo 50 år. Ja. Ja. Det var kanskje lenger opp at jeg snakket om at
det er et veiskille som jeg bruker som regel. Og... Rett oppå her? Ja, det er at det må være bra merke, ellers så går det an å ta feil, ja. Ja, det kommer snart oppå det. Ja. Det gjør at det deler seg, da. Ja. En til venstre går gjennom masse kratt og kommer frem. Bakom uthuset på en gård på andre siden. Jaha. Måtte jeg huske navnet på. Akkurat. Heldigvis, antagelig så var det rette leden. Åja. Heldigvis har de lagt leden over vannmyra. Ja. Hvor det tross alt er framkommende vannmyra. Ja. For vanlige folk. Ja. Ja. Men det var en bratt kneik her, synes jeg husker på, i min barndom. Den var sånn at vi nesten måtte kravle på kne for å komme opp, når vi var oppe her og plukket bær. Ja, og ditt sikkert er så ulik den vi hatt opptok. Nei, det var det jeg tenkte på. Ja. Her har vi en bekk også, hvis vi trenger vatten. Ja. Ser du noe rødt flagg? Nei. For nå er vi i nærheten av blinkene og sånt, så de kan ligge oppe her og skjøte til oss. Her er vi snart på startplassen, vet du. Ja, det er vi da. Men jeg så det var noe, vi passerte noe gjerdeskutt eller gjerdua. Ja. Dårlig med kjøtt på det. Ja, det er det ikke. Men sausen er god. Jeg håper de har fikset veien borti her, for det var vel en håpløs elve, eller blaut myrplass rett borti her, vet du? Jo, du hører det der borti. Nå, ja. Nei, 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 å nei. Skal jeg bare gi gass og prøve å se om jeg flyter? Jeg får ikke ned på sykkelen her. Nei, ja, nei, det var dårlig vei. Jeg har vært i pilgrim nå. Og sett så dårlig vei. Så jeg snudde å gå til hjem. Ja. Nå er det 6 kilometer igjen. Ja. Barneskir igjen. Nå må vi vel bare ringe fra han og flugge. Ja. Det er noen som bit. Har du noe aloe vera? Nei, jeg spiler meg med vingsprøy, men det... Se her! Blått, blått, blått. Nei da, det er blodvatt. Ja, ja. Det er skadet du da, eller? Ja. Og en helve... Ja, en sånn helve bit av foten har vært igjen borti skogen her. Ja. Men... vi har jo 6 kilometer igjen ennå. Ja. Og vi får jo en straff på 30 minutter hvis vi legger oss ned. Vi må gi opp. Ja. Det er hardt sånn med loppet, ja. Ja. Ja, men vi er vel omtagelig på et av de hemste punktene. Det er vel nedover, stort sett. Jeg vil tro at det er det høyeste. Ja. Nei, for den var ikke oppfyllig på den da de foregikk. Nei. Hva som var det nå?
hovedtilskapet her da? Nei, du vet. Det var jo bare en fylkeskirk i begynnelsen. Ja. Altså en praktisk plass i hver kommune. Ja, men det er jo på Halland, det var jo Verdal. Ja, Vinje. Vinje, ja. Men Haug har Verdal. Ja. Hele Verdal. Ja. Men den her da? Nei, da. Før de sokna til Okkenhaug, så sokna de vel. Jeg så på kirken i disse to... Tilbake til 16-15 kilometer har vi gjennomført nå. Ja, og det stemmer jo dårlig da, for ja. De har underlagt 16. Ja, de hadde ikke GPS på ditt hjørse. De, nei, det er det som... De brukte sånn tometringer som ser ut som en vinkel, og som de bare snur. Nei, de har mye pilgrim, så de har gått rett fra meg. Det er antagelig dem om en uikjenn og sti der. Nei, akkurat. Ja, men da må vi jo opp over noe høyere da. Ja. Ja. Og nå er det 4,5 kilometer igjen bare. Ja. Nå er det vel... Nei, Jokkenhaug, det var vel relativt fjens kanskje vel da? Spørs det. I forhold til Munkeby, eller Klostret. De hadde jo ikke samme mulighetene for å rødde før, vet du, rødd skog og rødd land. Nei, det var det jo. Ja. Så hadde jo naturlig beliggenhet som diktert mye mer på gårdene han enn. Ja, ja, akkurat. Og hvordan skåla som ble stor, og hvordan skåla som ble for tung og rødd. Ja. I dag kan man jo omgå problemet. I dag er det bare viljen som tar nesten. Ja, og pengene. Og pengene. Og en kommer skilt oppå igjen da, vet du. Ja, det er svinget, ja. Jeg trodde jeg skulle ned. Helt ned på andre siden, men da kommer vi jo ned i... Haugskott. Haugskott, og da blir det jo helt på feil. Trondheim, Munkeby. Nei, Trondheim morske ikke av meg. Jeg sa jo at der vil jeg gå til rett fra denne åkeren. Nå er jeg. Ja. Ja, ja. Nei, men, skal vi rette skogs? Nei, ikke. Ja, se opp bilen da. Vi skal opp igjen stien her. Hva er det? 3 kilometer opp igjen, det går jo ut med sykkel. I all verden, der henger det jo en koss også. Ja. Skal vi få sykkel over her da? Men den går jo bare frem til Munkerøtta, så vi kan juks da. Den kommer frem med Munkerøtta. Gjerne. Jeg foreslår at vi bevilger oss den unøyaktigheten. Men det er nesten så ikke går an å ta hele leden på sykkelen da. Men vi mister jo pilene da. Ja da. Ja, ja. Nei, jeg var heller ikke glad over at vi skulle gjennom Nei, og når du så innledningen på den stien der, så er det vel veldig få som har tatt den. Den var ikke noe mye... Det var jo slik opp igjennom, så ser du hvordan det er småskogen ser ut opp igjennom. Ja, men det var ikke noe særlig nedfram på den, altså. Nei, det var ikke. Men det er fordi at den stier her. Ja.
Åja, vi kommer på Okenhaugen her. Ja. Og den ville vel ikke ha følt så godt i Okenhaugen så mye, så den har kjørt veldigheten innpå litt lenger bort. Men når du ser på hvor mye arbeid som er nedlagt med å henge opp sånn merker og skilt og treklosser oppi noen nyfødte tregreier. Det er rart de ikke har rødda litt mer før jeg går igjen sånn fram. Her kommer de fram. Her kommer de fram. Ja. Så da er vi inne på trekk, som det heter på nynorsk. Ja. Nå er det jo mulig at historien er det samme for Munkerøsta som for Berg. Ja. At det var en gård som det var greit å innom. Men ja, som sagt, de hadde vel ikke GPS, de visste vel ikke at det var bare 3 kilometer igjen da. Nei, men i tillegg så hadde de sikkert elva og finnet av det. Ja. Akkurat. Det er blåskiltet med pilgrimsleden og Munkeby 3 kilometer. Jeg føler meg som en ultraløper. Det er fast og i stil. Ja. Men det er jo denne strekningen du skal ta om 2 måneder. På 4.40. Ja. Så det er derfor hjemmen vil ha deg til å bli med på 4 på mila. Nei, det har jeg ikke råd til. Nei. Ja, nå er vi oppe i Brekkengrenja, eller hva det heter her. Det er i hvert fall Brekken skideplass. Men jeg tror jeg så det stod et skilt som er passert advarsel skyting. Men det må være med silence eller noe sånt, for jeg hører ikke om deg. Der har vi skiltet igjen, og det peker tilbake på Munkerøsta, og er noen kilometer til lokalt, så kalles vel gård for Mumpy. Ja. Det var besteforeldrene som alltid kalte for Mumpy og ikke Munkeby. Så vi skal jo over en sånn haug, eller en lenger motbakk en gang til da. Ja, vi har en stig en igjen nå. Ja. Antagelig så må vi anta det at det gikk en sti langs elva på her siden. Og vi over til Munkeby-kloster. Ja, jeg tror ikke at de tok den der lange omkroken som vi er nødt til å ta for å få over i brua, nei. Nei, jeg tviler på det. Men det er jo det nederste vi kommer, da, sikkert. Ja, det er det. Klokka begynner å bli 15.20. Og vi startet klokka 1.
har vi holdt på i 2 timer og 24 nå. Ja, akkurat. I 28 varmegrader. Ja, på grunn av vær og form så har det gått sammen med tenk da. Ja. Og jo, men så var det kanskje en del bakker som ikke var forberedt på at de var så gære som de er. Nei, det var mer at jeg var ikke forberedt på at det var så mange. Å nei, ja. Der står merkene. Jeg synes det blir mindre og mindre, jeg. Det er snart bare en frimerke av en smålappa. Ja. Men de her gårdene, Munkrøsta og Mumpi, det må jo ha vært gårder som var her under Munk-tida. Om de var her på 1500-tallet eller før i det, liksom? Ja, jeg vet ikke. Nei, det er ikke sikkert det da. Det er vel at det er klosteret som har litt handel til. Ja, det er jo det antallet. Ja. Og da? Og så en heftig motbakke igjen. Da begynner dagens siste lange klatring. Jeg begynner vel å være hardt nært bare en kilometer igjen nå. Ja. Og da har vi Mumpi, eller Munkeby. Ja. Bakkert der oppe i det fjerne. Ja. Jeg merker til at jeg tenker trykk på fjerne. Ja, ja, ja. Og da har vi snart gjort unna hele pilgrimsleden fra Sekstad til Munkeby. Ja. Og tre et halvannen time. Ja. Føler du at du har fått noen åndelig opplevelse av denne turen? Eller sjelelig? Jeg må antallet få det litt i bakgrunnen. Men jeg har jo en liten følelse av at det måtte jo være litt sånn småkjedelig for å gå og gå og gå og være pilgrim da. Når vi må gå så mye. Ja. Det var sikkert utrolig bra til å gå. Ja. Ja. Men du vet, jeg gikk jo av bad og ja. Gikk og kikket på Guds natur og ja. Asfalten og. Ja. Ja, ja, ja. Så jeg hadde enkelt. Et helt annet fokus enn vi har hatt i dag. Ja, det var det, ja. Det eneste vi har hatt til felles med dem er at vi ønsker vel egentlig å overleve turen. Ja, ja. Og så kan vi se frem til at vi kan ta en varm dusj. Ja. De hadde vel et kaldt kloster. Og i kald rinne i Levangselv. Forresten, gikk dere går i dag den hele elva? Jeg har ikke hørt noe annet for å si det sånn, ut av historien. Nei, ikke det. Men det er ikke jo alle. Nei. Nei, for det har jo vel veldig litt endringer på nesten de fleste sånne elveløp. Grevig og grevig. Ja. Nei. Og når vi snur litt bakover, så får vi til å se en god del kilometer der vi har fyrt. Ja, det er en livet natur. Ja. Det tror jeg vi fast fort kan fastslå. Ja. Og nå gjenstår det bare å holde seg ned til elveleie og klostra. Ja. Ja. Ja, det er jo en heftig nedtur der også. Ikke noe sånn som går an å kjøre på vinteren, tror jeg.
da kommer vi til en skiltjungel som peker i alle retningene. Ja. Kirkeruiner. Trondheim, det fortsetter oppover da. Nei, det tror jeg ikke vi tar i dag. Det, ja, jeg har ikke noe lyst. Og så står det mange kilometer da. 112 kilometer? Nei, det hørtes ikke annerledes rett ut. 11,2 mil, jo. Ja, kanskje? Ja, og ja, den venn, ja. For fra magneten til Trondheim på E6-en, det var det opp. Å ja, men vi leder den ikke langs fram, vet du. Nei. Vi gikk jo innlandet den. Er den like bra merket den? Skal være det, ja. Jeg vet ikke om jeg har lyst til å finne ut det. Det blir ikke i dag. Nei. Nei, for det er VM-kamp i kveld. Ja, det er det også. Ja, lurer på om det er noe forvarsel. Det er bare en par 100 meter igjen. Og der har vi kloster. Og ingen hjem for å ta imot oss. 21,5 på 2 timer og 36. Det må jo være utrolig bra da. Det er halvmaraton å være.